Løsningen går ned, det er ingen som vet hvor vi faktisk blir av når vi forlater dette. Det er jo etter hvert som jeg har levd noen år, så har jeg mistet en del folk. Det går ut fra det folk her i salen som har gjort også. Og man kommer til begravelsen og tenker veldig ofte at vi må ikke spare på de ordene som vi sier i begravelsen, og så si dem etter at det er for sent, at folk får høre dem. Det er all grunn til å si dem til hverandre mens vi har hverandre. En annen ting som har slått meg også, det er jo det der at du, hvor utrolig lenge et menneske kan vare etter jordisk utløpsdato. Det er jo folk man kan ha med seg hele resten av sitt liv, likevel. Hvor går du når du går?